Miljøpartiet De Grønne går inn for å legalisere cannabis. Det vedtok partiet på sitt landsmøte lørdag. Tillegg kom MDG-førstekandidat i Oslo, Lan Marie Berg, med en advarsel til Arbeiderpartileder Jonas Gahr Støre. Enhver regjering som fortsetter å lete etter olje, sitter utrygt. Fra før av har MDG sagt at de vel støtter ei Arbeiderparti-regjering. Over 300 skip står i kø i Suezkanalen. Det var tirsdag det 400 meter lange containerskipet Ever Given ble stående fast i sandbunnen i den høytrafikkerte skipsveien i Egypt. 14 taubåter bistår nå i aksjon med å frigjøre skipet, det skriver Reuters. Regjeringen har bestemt seg for å innføre nasjonale regler for ventekarantene. I dag er det kommunene som gir de her anbefalingene. De nye reglene gjelder fra og med mandag 29. mars. Les mer om de her på vg.no. VG-nyheter de fikk du av meg, Ane Mørk.